CERN, eller Conseil European Poulain Recherche Nucleaire, er verdens største vitenskapsinstitusjon innenfor kjernefysikk. Her foregår noen av verdens største, komplekse og mest krevende eksperimenter, samtidig som resultatene distribueres globalt. CERN forbindes nok oftest med LOC, eller Larger Hadron Clider, som er verdens største partikkelakselerator med en omkrets på 27 km. Den er plassert 100 meter under bakken og går på tvers av grensen mellom Sveits og Frankrike. Langs den ringformede akseleratoren er det fire enorme partikkeldetektorer. Atlas, Alice, CMS og Det er ved LHC og Cern at Higgs-posonens eksistens ble bekreftet. Men hvordan blir Cern styrt? Hvordan kan de finansiere disse omfangsrike eksperimentene? Hvordan fungerer disse detektorene, og hvordan benyttes dataene til å bekrefte og eventuelt utvikle standardmodellen. Det meste av forskningen som blir utført ved CERN, er grunnforskning. Dette er eksperimentell eller teoretisk virksomhet som primært utføres for å skaffe til å veie ny kunnskap om fenomener og observerbare fakta, uten å sikte på spesiell anvendelse eller bruk. Dette er heller ikke så rart, da CERN er den offentlige europeiske organisasjonen som har som hovedoppgave å støtte samarbeidet mellom europeiske stater innenfor forskning på elementærpartikkelfysikk, kjernefysikk og kjernekjemi. En av de mest kjente eksemplene på resultater av grunnforskning gjort ved CERN, er oppdagelsen av v og som er de kraftbærende partiklene for den svake kjernekraften. Dette ble dermed et bevis på at svak kjernekraft eksisterer. Det ble ikke kun drevet grunnforskning ved CERN, men også en del anvendt forskning. Dette er forskning som utføres for å skaffe til veie ny informasjon som primært er rettet mot bestemte praktiske mål eller anvendelser. F.eks. kom de nødvendige kunnskapene som ble opparbeidet for å skape the world wide web fra anvendt forskning ved bl.a. CERN. Selve fremstillingen av internettet er å regne som utviklingsarbeid, da det anvender allerede etablert kunnskap med hensikt å fremstille et produkt. I dette tilfellet ble det world wide web oppfunnet ved CERN i 1989 som en følge av at forskerne trengte en enkle måte å dele dataene på enn ved e-post og filoverføring. Den europeiske organisasjonen CERN styres av et råd bestående av to representanter fra hvert medlemsland. Rådet har ansvaret for viktige beslutninger, slik som CERNs aktiviteter i vitenskapelige, tekniske og administrative spørsmål. De godkjenner også aktivitetsprogrammer, vedtar budsjettene og vurderer utgiftene, i tillegg til å utnevne CERNs generaldirektør. Rådet bistås også av SPS, Scientific Policy Committee, og FC Finance Committee. Over 600 institutter og universiteter rundt om i verden tar i bruk særanlegget. Eksperimentet som foregår her, finansieres i stor grad av bidrag fra både medlemslandene og ikke-medlemsland. Ved begynnelsen av nye prosjekter tar hvert lands tilminning til om de ønsker å delta i prosjektet, som da avgjør hvor mye de ønsker å bidra med. Landet som bidro desidert mest, med til sammen 61 av årets budsjett, var Tyskland med 2,2 milliarder norske kroner, Storbritannia med 1,7, Frankrike med 1,5 og Italia med 1,1 milliarder. Norge ga i forhold 260 millioner norske kroner, noe som utgjør omtrent 2,5 av Serns budsjett. Med bidragene fra de resterende 18 medlemslandene og andre ikke-medlemsland, ble årets totale budsjett på litt over 10 milliarder norske kroner. Mesteparten av budsjettet går til å bygge på maskiner som LOC, og en mindre andel går til drift av eksperimentene. Donasjoner har også vært viktig for finansiering. Et eksempel er utbygging av LOC, da flere ikke-medlemsland som USA, Japan, India og Russland bidrar med ulike typer ressurser som er estimert til å ha en nettoverdi på over 750 Standardmodellen er en teori som prøver å gi en enkel, men fremdeles tilfredsstillende forklaring på hvordan materie er bygd opp, og hvordan det veksler virker. Modellen organiserer og fordeler elementærpartiklene, altså de aller minste og udelelige partiklene i naturen, inn i grupper etter deres egenskaper. Partiklene er delt i to hovedgrupper, såkalte fermioner og bosoner. Fermionene er enkelt sagt materie. De består av to undergrupper, kalt kvarker og leptoner. Førstnevnte av disse rommer seks forskjellige typer, også kalt smaker. Det er oppkvark, nedkvark, Særkverk, skjermkverk, toppkverk og bunnkverk. De to letteste kvarktypene. Opp-kvark og ned-kvark, altså første generasjonen, er byggesteiner i hadroner, slik som mesoner og barioner. Under sistnevnte finner man protoner og nøytroner, som er byggesteiner i atomkjerner. De fire andre kvarkene er å finne i mer ustabil materie, f.eks. i hyperoner eller eksotiske hadroner. De fire kvarkene representerer andre og tredje generasjonen av kvarker, og ettersom de er ustabile, vil de etter hvert forfalle til opp- og nedkvarker. Den andre gruppen, fermioner, er leptoner. Dette er elementærpartikler som ikke blir påvirket av sterk vekselvirkning, og dermed vekselvirker svakt. Det finnes seks ulike typer. Tre elektrisk ladde partikler, elektronene, millionene og taupartikkelen, og tre tilsvarende typer nøytrale partikler, kalt nøytrinoer henholdsvis elektronutrinoe, millionutrinoe og taunutrinoe. Leptonene i andre og tredje generasjon forfaller også etter hvert ned til første da de er ustabile. Den andre hovedgruppen av elementære partikler er bosonene. De er i motsetning til fermionene de kraftbærende partiklene til ulike fundamentale krefter eller felter. Dette er en liste over bosoner og deres korresponderende felter og krefter. Kloene for sterk kjernekraft, altså kreftene som virker mellom kvarkene og hadronene. Z-bosonene og V- plus bosonene for svake kjernekrefter, som bl.a. omformer og og protoner ved for og for elektromagnetisk Higgs-bosone Higgs-feltet, som enkelt forklart er feltet der partiklene får egenskapen masse overlevert av higgs-posonene. 56 meter under bakken, i nærheten av den franske byen Saint-Genivert Poilly, ligger den 26 meter lange, 16 meter høye og 16 meter brede detektoren kalt Alice. Navnet er et akronym for A Large Iron Collider Experiment, og dette eksperimentet er et internasjonalt samarbeid bestående av over 1500 fysikere, teknikere og ingeniører fra 154 fysiske institutter i 37 land. Med tanke på prosjektets dimensjoner er det ikke rart at dets ambisjoner også er svært omfangsrike. Målene er nemlig intet mindre enn å karakterisere de fysiske egenskapene til materiefasen kvarkglionplasma, samt gi inngående kunnskaper om fenomenet kjent som kvantekromodynamikk. Kvarkglionplasma er en av materiets faser ved ekstrem temperatur og tetthet. Dette er den antatte tilstanden til materie rett etter Big Bang, da temperaturen og tettheten var såpass høy at kvarkene og gluene ikke var bundet til hverandre. Dermed svermet blandinger av disse tilnærmet fritt omkring, inntil universet ble kaldt nok, omtrent 2 terakelvin, 20 mikroskunder etter Big Bang. Da overgikk den sterke kjernekraften kvarkenes kinetiske energi, og det ble dannet partikler som protoner og nitroner i en prosess kalt hadronisering. Studier av denne materiefasen er et av hovedeksperimentene ved Alice, men hvordan klarer de å ansette på Cern å gjenskape disse voldsomme forholdene fra rett etter Big Bang? Svære er er at de kolliderer i tunge ioner når LHC ikke benyttes til protonkollisjoner, får forskere ved Alice disponere den til å kollidere tunge ioner som bly mot bly, proton mot bly og xenon mot zenon. Energien i kollisjoner mellom bly og bly er 100 ganger høyere enn i kollisjoner mellom protoner, og det oppnås en temperatur som er omtrent 100 000 ganger høyere enn solens kjerne. Ved denne energien trykkes protonene og nøytronene så hardt sammen at det dannes en svært svært liten ildgulle der protonene, altså protonene og nøytronene, nærmest smelter sammen og danner en tilstand der tettheten og temperaturen er såpass høy at den sterke kjernen kraften oppheves, og kvarkene og kvarkene gloene flyter fritt rundt. Denne med en hastighet tett opp under lysets, men avskyldes umiddelbart, og gloene og kvarkene rekombinerer og danner tusenvis av ymse partikler som blir sendt ut til alle kanter. Det er disse partiklene Alice detekterer. Alice er ikke kun én gigantisk detektor, men består av 19 underdetektorer av variabel størrelse med ulike formål. De er lagt oppå hverandre som flere lag i en sylinder rundt kollisjonspunktet. Sylinderformen kommer av at den skal kunne registrere partikler i alle retninger, noe som er nødvendig for å kunne oppnå energibalanse i redskapet. Ettersom underdetektorene er svært komplekse og har ytterst spesifikke formål, vil det her bli presentert en svært forenkelt modell med utgangspunkt i de viktigste funksjonene innerst nærmest LHC-røret sitter spordetektorene. Disse består av svært mange tynne, fininndelte sensorer, ofte av silisium. Oppgaven til sporingssystemet er å danne oversikt på de ladde partiklenes bane, samt beregne deres ladning og bevegelsesmengde. Dette gjøres ved å sjekke hvordan partiklene bøyes av i et sterkt magnetfelt som omgir disse detektorene. De negativt gladde partiklene vil bøyes av i motsatt retning av de positive, og ettersom magnetfeltets ladning er kjent, er det lett å bestemme hvilke partikler som er positive, og hvilke som er negative. Bevegelsesmengden kan regnes ut ved hjelp av partikler Krumming. Partikler med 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 høy massefart vil vil nemlig ikke bøyes av like mye som de med lav, og på bane sammen med magnetfeltets styrke vil være nok opplysninger til å kunne regne ut bevegelsesmengde utenfor sporingsdetektorene er det elektromagnetiske kalorimeteret. Her måles den totale energien til elektroner, positroner elektronets antipartikkel og fotoner. Når disse partiklene treffer materialet i kalorimeteret, sendes det ut en skur av elektroner på sitronpar. Disse laddepartiklene vil avbøyes av magnetfeltet til atomene i kalorimetermaterialet, noe som innebærer at de akselereres, og at det sendes dermed ut fotoner. Dette er samme prinsipp som i røntgenstråling, der elektroner eller andre ladepartikler som akselereres eller deakselereres, sender ut det som kalles Stråling. Fotonene sender igjen ut en skur av elektroner og positronpar, som igjen sender ut fotoner. Denne prosessen gjentar seg selv inntil all energien absorberes i kalorimeterets ende. Den totale energien til de innkomne partiklene er proporsjonalt med antallet dannede elektron- og positronpar i kalorimeteret. Denne opplysningen er essensiell videre i energilandskapet. Det neste laget består av et hadronkalorimeter, som har som oppgave å måle den totale energien til partikler som er bygget opp av kvarker. Dette gjelder bl.a. såkalte jetter, som er stråler av pioner eller andre hadroner, som blir eller glioner, med i i i Disse disse strålene strålene, av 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 partikler er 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 sterkt men men ettersom de de har svært høy hastighet, blir de ikke fullstendig absorbert i Ved å måle graden av demping av disse strålene, kan man dermed oppnå kunnskap om komposisjonen og egenskapene til til denne materiefasen. For for øvrig er til ganske lik som i det elektromagnetiske er i stedet laget for at hadroner skal utløse en skur elektroner. Den fjerde formelen for underdetektor er et såkalt millionspektrometer. Oppgaven er, som navnet tilsier, å detektere antall millioner. Det nemlig kun disse partiklene og endetrinoene som ikke gir utslag ved noen av de andre sensorene. Sistnevnte vigsler virkelig såpass svakt at det heller ikke vil registreres i millionkamre, og må derfor beregnes ut fra den tapte energimengden. Millionspektrometeret består av en absorbator som filtrerer vekk andre partikler, et sett av sporingskamre for å bestemme millionenes baner, en magnet som skal bøye av millioner med stor bevegelsesmengde, og til slutt et triggersystem som skal sortere Uten den Alle de registrerte opplysningene vil sendes til enorme dataanlegg, der irrelevant data blir filtrert ut ved hjelp av flere sett med algoritmer de aktuelle resultatene lagres i enorme databaser før de blir videre distribuert til universiteter over hele kloden for videre tolkning. selve forskningen på kvanteglonplasma og kollisjoner mellom tungioner startet for litt over 30 år siden. selve arbeidet på dette området ved Cern startet først i 1994, selv om den første målingen ved Alice ikke ble gjennomført før i 2006. enda skulle det gått tre år før den første målingen av kollisjoner mellom tungioner. siden har blitt gjort en rekke mindre oppdagelser ved Alice. mange av dem er imidlertid bevis på allerede observerte fenomener ved andre ledende tungioner. Et eksempel på dette er at kvanteglionplasma oppfører seg som en tilnærmet perfekt væske med svært lite friksjon. Ved Alice har det også blitt påvist en nedre grenseverdi for temperaturen til kvanteglionplasma på omtrent 1,8 terakelvin. Det har imidlertid blitt målt enda høyere temperatur i kollisjonene mellom tungne ioner ved Alice, helt opp mot 5 terakelvin. Dette er det varmeste materien noensinne fremstilt på et laboratorium. I tillegg har data fra Alice bidratt til mye av kunnskapen om jetter innenfor partikkelfysikk og dempingen av disse. En litt mer spesifikk oppdagelse er imidlertid at produksjonen av hyperoner og andre hadde droner bestående av minst én særkvark, stiger raskere med antall dannede partikler i en kollisjon enn noen andre type partikkel. Det som fascinerte fysikerne mest, var at den samme tendensen også ble observert ved kollisjoner mellom protoner. Denne nye kunnskapen vil antageligvis prege den neste operative perioden ved ADLIS, men dørene åpnes igjen i mai 2021 etter fire år med omfattende oppgraderinger. 这个球飞到的是在左外野方向。Video。